God dag, folkens. Ja, da er det nytt snøfall i Norge. Litt tåke er det også. Men når det her som kommer, så blir det jo totalt kaos blitt. Ja, jeg holdt på å si noe meget stygt nå. Men har det der såkalt multikulturelle Norge mistet sans og forstand for at det er noe som heter hvitt pulver, som kommer ifra der? For når det da kommer sånt. Nei, da må jo busser og skoler innstilles. For Ola Dunk greier jo ikke lenger å ha han til sånt føre. Med sine dildo-bensin-doninger. Som nå ifra neste år av skal da erstatte den der dieselpurka som vi gjerne kjører med. Og som fungerer i slike forhold. Men vet du, kebab-Ola, vet du, han greier ikke sånt nå, han. Lenger. Han har jo glemt helt at vi har det her. Ja. Så mye snø har kommet. Altså, ankelhøyde. Det er jo cirka 5-10 centimeter. Og det er nok til at Norge da stopper. Eller var det Kebab-Norge det heter? For Norge er jo ikke Norge lenger. Etter at vi ble så veldig multikulturelle. Nå er det jo blitt Kebab-Norge nå. Nei. Folk må se og så få stikke med finga i jorda og så se det at vi har noe som heter vinter her i dette landet. Før når vi fikk det her, så var dette aldri noe problemer. Det kunne riktig nok være en utfordring når du kom der på en gammel holk på fire stive med blankslitte vinterdekk. Ja, det kunne være spennende så. Spennende gjerningsøyeblikk, ja, det kan man trygt si, og plenty med tilbud. Men, kom da fram da, selv om vi kanskje måtte stå og spa litt, da. Men i dag, hvis du prøver å huke en snor i en dildorama, det blir jo drama, for da henger jo hele bilen igjen i hengefestet på han som skulle nappe opp. Så det går ikke så bra. Nei, vi har mistet helt sans og forstand på dette med vinter. Men det jeg ser er jo hovedsakelig byene. Men vi som bor... Nei, se her dere. Vi som da bor i... På bygda, gjerne da ute i skaven omtrent, sånn som jeg på en måte gjør. Jeg har jo bare ikke gjort det der. Så har vi skav som begynner der. Lauskav da, rekt nok. Da, vi klarer oss, vi. Men når du da kommer inn til byen, er det et helvetes kaos. Men det er jo der hovedsakelig kebab-Ola bor, da. Og som ikke har forstått at vi har vinterer. Mens da han, Ola som da er like hvit som den som bor i skaven, han har jo forstått det, så han kommer jo seg fram og tilbake uansett. Ja, ja. Kan være ute på seiltur, men det kommer jo at han... Nå er det dyr oppi der. Men det er jo for at han faktisk kjører på... På noe som han... Noe dekk som han trodde var bra, men som viser seg at det ikke er så bra. Men det er jo ikke så ille som da disse her byfolka da, som ikke greier engang... 2 centimeter med snø, så er de ute på seiltur. Ha en fin dag!